Hei, Mikkel her. Du, jeg tenkte jeg skulle dele et vitnesbyrd til med deg. Jeg var i gågata her, i Kongsberg. Det var litt bedre vær enn nå. Og jeg gikk bort til noen som de sto og solgte. De skulle selge noe Omega 3 eller krill eller et eller annet sånt. Og de prøvde å prakke på meg. Det er å prøve å overbevise meg om at jeg burde kjøpe sånn. Og de sto på en stand der, og jeg begynte å prate med dem om Jesus, og fortalte det at Jesus helbreder, og han ene var, han jeg pratet med, han hadde, jeg husker ikke akkurat hva slags plager det var han hadde, men han hadde noen plager. Og jeg spør om jeg kan få be for han, og det kunne jeg jo få lov til å si han. Og så sier han, spør jeg etterpå, kan du teste ut hvordan det er og sånn? Han var veldig forbauset. Husker jeg ikke i farten om det vil gjerne være korrekt. Jeg husker ikke om han sa det var helt bra eller en god del bedre. Men han sa i hvert fall han var veldig overrasket da. Og at dette her fungerte. Så han sier til hun andre som står der sammen med henne på han på stand. Og hun hadde vondt i skuldrene. Sier han, du må prøve det her, sier han. Det fungerer, du må prøve det her. Og hun var jo litt skeptisk, men til slutt så lot hun meg få lov å legge hendene inn på skuldrene hennes og be. Og hun opplevde det at smerten, all smerten i skuldrene forsvant. Jeg spurte hvordan er det etterpå, og hun sier at det er helt bra. Og så er det en annen der som hadde noen problemer, blant annet et bein som var litt for kort. Og jeg får lov å be for beina hans, og han opplever det at benet det vokser ut. Og i det jeg står, han sitter på en benk, og jeg ber for han, så kommer det en annen, en godt voksen dame forbi, og sier at, kan du sånn, sa han, sier han. Jeg sier, kan hva? Nei, sånn, jeg sier at jeg kan be. Det er Jesus som helbreder, det er han som er helbrederen. Men jeg kan be, så vil du at jeg skal be for deg? Ja, det vil hun veldig gjerne da. Og hun hadde også litt forskjellige ting, og blant annet et ben som er for kort, og hun opplever det at benet vokser ut. Hun opplever at det skjer noe. Og måler og ser at, oi, wow, Gud har gjort et mirakel. Jeg vil bare dele det med deg, vet du hva? Det er, Gud har hverdagsmirakler. Apostlenes gjerninger er full av mirakler. Og miraklenes tid er ikke forbi. Jesus helbreder fortsatt, og han helbreder igjennom de som tror på han. Han sier det at disse tegn skal følge de som tror. At de skal legge hendene på syke, og så skal de bli friske, og det gjelder deg som tror. Og Jesus sier også, den som tror på meg skal gjøre de samme gjerninger som jeg har gjort, og faktisk enda større. Så forvent mer, ha forventning til Gud. Les i Bibelen, les i apostlenes gjerninger, og forstå det at dette er en livsstil som er for deg. Ta gjerne kontakt med oss også på graceonly.net. Vi vil gjerne høre fra deg. Fortell oss hva Gud har gjort i ditt liv. Gud ønsker å gjøre et mirakel i ditt liv. Jeg tror dette er en sesong av mirakler, både for deg, og vil Gud også vil bruke deg til å utføre mirakler i hans navn. Så overgi deg til Jesus, påkall hans navn, ta imot han som din Herre og frelser. Og si, Jesus, jeg er en synder, jeg trenger din nåde, frels meg. Ha en fantastisk god dag, håper du ble oppmuntret og inspirert.